tilbake på fjellet. Bilen er trygt parkert. Det er tid for skitur igjen. I dag var det litt vel kaldt, 26 minus, men det går bra å ha en langrennstur likevel, hvis man bare er godt kledd. Det er ikke så ofte jeg bruker dunjakke på langrenn. Jeg bruker det gjerne når jeg renner litt på ski når det er skikkelig kaldt, men i dag ble det dunjakke på langrennsturen også. Og det er egentlig to ting som er viktige når det er på langrenn, og kanskje spesielt hvis det er kaldt. Viktig i forhold til bekledning er ull innerst. Den blir jo litt klam og litt svett, og da er det godt å ha ull som isolerer oss selv om den er litt fuktig og klam. Og så er det veldig viktig med et vindtett lag ytterst. Jeg klær meg ikke mer enn tre lag nesten uansett, så i dag har jeg ull innerst. Jeg har fleecejakke som jeg kan regulere litt med, og jeg har dunjakka. Normalt hadde jeg bare hatt en tynn vindtett jakke eller anorakk, men i dag ble det dun, for i dag er det kaldt. Så ull innerst og vindtett lag ytterst, så kan den stort sett gå på langrenn i all slags vær.